hvor er vi på vei til? Seiseralen, ja. Det der eliten skal på prøvesamling, ikke sant, Stenberg? Ja. Time for a change. Killed the Tsar and his ministers. Anastasia screamed in vain. I rode a tank, held a generous rank. When the blitzkrieg raged and the bodies stank. Pleased to meet you. Hope you guess my name. Oh yeah. Tilbake igjen på lunsjplassen vår. Det så lang vei bare. Det magisk. Småfugl I hekken.
maner deg fram. Vi viser hva vi kan.